Hei alle sammen, velkommen til G-onsdag, første G-onsdag i vårsemesteret 2021. Dette semesteret er som andre semestere, det er litt koronastengt, så det er stille i stallen her. Og ikke bare at vi er et koronaår, dette året startet også med en veldig alvorlig hendelse på Gjerdrum i Gjerdrum kommune, Aske Gjerdrum kommune, som minner oss alle på at geologiske krefter er sterke og at de har veldig stor betydning for det samfunnet vi lever i. Dette er også en av grunnen til at vi valgte å starte G-onsdagene dette året med en gjennomgang av hva kvikkleire er og dette raset på Gjerdrum. G-onsdagene de har vi i samarbeid med Realfagsbiblioteket, som ordner alt for oss her og gjør det mulig for oss å ha G-onsdag. De som skal snakke om kvikkleireskredet og kvikkleire og hvorfor leiren er så kvikk, det har vi fått to veldig erfarne professorer, professor emerita Elen Roaldseth og professor emeritus Per Aagaard. Per Aagaard er i tillegg min gamle veileder, så han kan jeg gå god for at er en veldig dyktig person, men det er de begge to. Så jeg tror de skal få lov til å introdusere seg selv og sin bakgrunn og sin relasjon til kvikkleire, og så ser vi veldig fram til et foredrag om leirens kvikkaktighet. Ja, tusen takk. Takk for at vi får komme her og snakke. Vi er da som sagt elever av Ivan Rosenqvist, professor Ivan Rosenqvist, som i sin tid løste på en måte kvikkleireproblemet. Og i studietida så var vi jo da ute på det mange leirskred. Og vi var ute og samlet prøver fra leirskred som hadde gått og skred som ikke hadde gått. Og når man kom, jeg husker vi var i Åstrømmannet og kom ned i og skulle ta prøver til min hovedoppgave i sin tid, og vi boret ned i denne kvikkleira, og da var det så kvikt at jeg måtte holde igjen borret så vi ikke skulle miste det nedi der. Så det var mitt første møte med kvikkleire som geolog, eller geologstudent. Vel, vi skal snakke, vi har titlen vi har for dette foredraget vårt. Ja, og Per, skal jeg si noe mer om deg, Per? Eller vil du si selv? Ja, jeg kan si litt grann det også. Jeg var også elev av Ivan, og Ellen ligger alltid litt før meg i løpet, så han var et år før meg. Men Ellen og jeg, vi jobbet på samme problemstilling på hovedfag, og det var veldig morsomt. Hun jobbet videre på en doktorgrad på sorpsjon av sjeldne jordarter på leirmineraler. Og det jobbet jeg også med. Ellers så ble vi dratt med ut i felten hele tiden. Jeg kan også si at jeg arbeidet på Norges Geotekniske Institutt i 4 år, og da jobbet jeg også noe med stabilisering av kvikkleire. Vi har valgt titel til på Rosenqvist tidlig publikasjon om leirers kvikkaktighet fra slutten av 40-tallet. Og vi har tatt bilde her fra det store leirskredet, det største nyere tid, i Verdalen, Verdalskredet. Og her, det var jo et stort skred, det var mange som omkom. Det er forskjellige tall i litteraturen. Det mest, og kanskje mest sannsynlige, av de som omkom akkurat da skredet gikk, det er 112. Men det er andre tall, 116, som kanskje er det var etter at de som var skadet hadde gått bort. Den neste figuren her, den viser jo egentlig hvor utbredelsen av dette skredet. Det hadde stort omfang, det fløyt leire utover hele Trondheimsfjorden, ikke bare leire, men det fløyt også døde dyr, husrester og store deler av hus. Og kvikkleire er jo da et mysterium som man på 1893-tallet ikke hadde så stor greie på, hvor var og hvordan det skjedde. Vel, det er marine leirer som er kvikke. Og marine leirer, det er leirer i Norge som er avsatt da landet vårt lå lavere. Ikke nødvendigvis at havet stod høyere over hele kloden, men rundt oss, ved at landet lå lavere, presset ned av tjukke ismasser, så gikk havet langt innover land, opp til her på Østlandet, opp til 220 meters høyde over dagens havnivå i
Oslo-området, og også innover Romerike opp til et par hundre meter høyde. Vi ser her på denne, og hvor er det da marine leirer? Det er ikke noe man har overalt i verden, men man finner det i de områdene hvor landene har vært nedisset. Under siste istid, kanskje også i tidligere istider, men da er leira ikke lenger kvikk. Men vi har altså områder rundt Nordpolen. Her har vi en kartskisse som viser litt om isens utbredning. Vi ser at det går bortover nordre del av England. Det går via Svalbard. Vi har deler av Russland, Finland, Sverige og oss. Og det er jo i disse områdene som man også da i dag finner kvikkleire. Den marine grensen da, som jeg nevnte, den varierer, og landet hever seg fortsatt en del. Det hever seg mest i Botniska viken-området, for der var hevningen høyest, eller der var landet trykket mest ned, og der ble også hevningen sterkest. Og så er det jo da forskjellig grad av landhevning landet rundt. Noen steder er det 140 meter, noen steder er det lavere, for eksempel Lista. Og disse kurvene rundt denne kartskissen viser noe om hvordan det der er hevet. Så man kan se at selv innen et relativt avgrenset område, så er landhevningen forskjellig. Det er en akse på høyde over til venstre, og så er det tidsakse langs til høyre. Eller denne. Og disse stiplede linjene på kartet, på figuren, viser jo da litt om hvordan hevningen har vært. Men etter hvert, da så breelvene, når innlandsisen smeltet ned for mellom 13 og 10 000 år siden, i de siste delene på kanskje ned til 9000 og litt under det, så møtte breelvene havet. Og breelvene, de førte med seg veldig mye sand og grus, men også finmateriale som leire. I Østlandsområdet her så kjenner vi jo disse store sanddeltaene, Moene, ved Kongsberg og for så vidt Gardermoen. Og så har vi de hatt svære, og har rester av i dag også, store leireområder sønnafor eller nærmere havet da. Og et av de mest største leireområdene på Østlandet er jo da Romerikesområdet. Og i Trondheims, i Midt-Norge, så er det jo veldig mye leire også rundt Trondheim, Trondheimsfjorden. Så det kartet her, det viser det lyseblå, hvor det er leireavsetninger på områdene nordøst for Oslo, på Romerike. Hvis vi ser litt mer på landhevningen, så er det og Romerike, så har vi den marine grense, som vi kaller det da, det høyeste nivået vi kan se at havet har gått opp til, og det er ca. 200 meter. Og landhevningen, hvis den tar tida etter istiden, som er bortover den ene absissen her, så har vi årene. Og vi ser at det for en 10 000 år siden, så var det en rask, eller da var det, frem til da så hadde havnivået øket raskt. Det betyr jo egentlig at isen hadde smeltet fort, både i vårt land og andre steder på nordlig halvkule. Og vi har også her tegnet inn denne nivået for øyeren, som er på vel 100 meter, ja. Så øyeren ble da ferskvann omtrent 8500 år før nå. Og når Romerike kom over havnivå, så begynte erosjonen. Og den sjøbunnen her, den ble antageligvis tørr for en 10.500 år siden. Og da var det jo et flatt sletteland som vi som er vant med å se litt etter sånt nå, ser veldig godt når vi kjører oppover Romerike og mot Gardermoen. Men har vi et moderne flyfoto av dette,
så ser jo ikke det landskapet slik ut lenger, som er flat slette. Det er derimot et område som går veldig opp og ned. Og det er egentlig i tiden som har gått siden disse leirene ble avsatt, og leirene ble jo avsatt lenger ut i sjøen enn disse grove sandmoene, så har vær og vind og elver og bekker erodert disse områdene. Leir er jo et bløtt stoff som det er lett å erodere i. Og ser man på dette flyfoto som Widerøe har tatt over Nannestad, sett mot sør, så er det mye ravinelandskap, som vi kaller det. Og så er det partier litt bak til venstre, hvor det ser ut som det fortsatt er noe av dette flate leirlandskapet bevart. Nå er det på Romerike faktisk gjort mange studier av kvikkleire. Det har vært mange kvikkleireskred, og vi har jo navn som Lørenfallet. I andre deler av området, i Trøndelag, så har vi jo Leirfall. Disse er jo navn som egentlig viser til at her har det skjedd noe før. Jordfall er det noen som heter, sted som heter og folk som heter. Så det har skjedd mye gjennom generasjonene. Her ser vi på dette kartet her som er over Romerike, hvor vi har Gardermoen og området ved Nannestad, forholdsvis langt nord på kartet. Men sørover så er det da masse partier hvor det er gamle kvikkleireskred som er kartlagt. Dette er fra en ekskursjonsguide som NGI vel har laget. Så er det også da gjort et betydelig arbeid i Romeriksområdet med å prøve å klassifisere disse områdene, påvise områder med kvikkleire, og klassifisere hvordan denne leira er. Har den stor sjanse for å bli kvikk? Ligger den i en skråning hvor den lett kan erodere og gi ras? Eller hvordan er tilstanden? Så slike kvikkleirekart og faregradskart finnes over store deler av Romerike. Også over en del andre steder i landet. Og så fortsetter vi med kvikkleire og litt mer detaljer om hvordan kvikkleirene virkelig er kjemisk og mineralogisk og med egenskaper. Vær så god, Per. Takk, Ellen. Jeg tenkte først man kunne se på definisjonen av kvikkleire. Geoteknikerne som jobber med stabiliteten av jord og sedimenter, de sier at kvikkleire, de har, hvis man rører på kvikkleiren, forstyrrer den, så har de en ekstrem lav styrke eller skjærfasthet. Det er definert her som lavere enn 0,5 kilopascal, og det er veldig lavt. Kvikkleire er det som geoteknikerne kaller et sprøbruddsmateriale. Det vil si at de tåler en viss begrensning, og så plutselig raser de sammen og mister så mye av styrken sin. Og sprøbruddsmaterialet har da en lavere enn 2 kilopascal. I gamle dager ville man kalt dette også kvikkleire. Og det som er viktig her, hvis man er på et område hvor det er hvor det er skjærfasthet mindre enn 2 kilopascal, så skal dette vurderes i forbindelse med nøye før man kan bygge ut eller gjøre ting der. Det man kjenner til av kvikkleireskred, vi skal komme mer inn på det senere, men i Kanada og Norge har det vært en god del store kvikkleireskred, også i andre land, at de har da en lengde på over 100 meter, og så raser de ut og kan flyte nedover nesten en kilometer, de aller største. Jeg går videre nå med hva er egentlig leire? Det er ikke alle mennesker som vet det, man har en forståelse av det, men leire, det er sedimenter og jordarter hvor mineralpartiklene er veldig små.
Og leire, de er så finkornet at 30-40-50% av leira, altså en tredjedel til halvparten av leira, består av partikler finere enn 2 mikrometer. Det er i dag det vi vil kalle nanopartikler. Så nanoteknologien er ikke noe nytt, det har vi hatt her på leirer i mange år. En annen ting som er ekstremt viktig for leirer er at en stor del av disse leirpartiklene, de finere enn 2 mikrometer, består av flakformete, skiktformete mineraler. Og disse har helt spesielle overflateegenskaper. Og det er særlig disse leirpartiklene, men også den veldig små kornstørrelsen, som gjør at leirer har veldig spesielle egenskaper. Så kohesjonen, at de holder sammen, formbarhet og keramiske egenskaper. Leirer har fulgt med menneskets historie på jorda fra tidenes morgen. De ganske tidlig lærte mennesket å forme redskaper, eller særlig kjøkkenredskaper og sånt noe, av leire, og også å brenne det. Så dette har vært veldig viktig. Men en annen ting som er viktig ved leirer, det er hvordan de forholder seg til vann. Fordi at leirer som er avsatt ute i fjorden, Oslofjorden, og sånn som det var på Romerike tidligere, de leirpartiklene, når de kommer ut i sjøen, så fnokker de seg. Og de har en veldig stor porositet. Og etter hvert som de overleires av nye sedimenter, så kompakteres de. Men for nå skal man karakterisere leirer, så er hvor mye vann, eller som da er det samme som hvor mye porer de har, er ekstremt viktig. Så og den små kornstørrelsen til leirpartikler, det gjør at de kan danne kolloider, og det er kolloidkjemiske forhold som gjør at reologien, altså hvordan leirer oppfører seg, at det varierer med vanninnholdet. Og mennesket ønsker jo alltid å lage et system for å karakterisere ting, og for leirer så er deres konsistens definert ut fra det man kaller flytegrensen. Leirer går da fra å være plastisk og lett formerbar til å bli helt flytende. Det er da vi kommer inn i kvikkleireområdet. Vi har også en del, hvis vi gradvis tar vekk vann fra leire, så kommer vi etter hvert, slutter de å ha plastiske egenskaper og blir sprø. Og den nedre grensen for det vanninnholdet kaller vi plastisitetsgrense. Og plastisitetsindeksen, hvis plastisitetsindeksen er stor, så forteller de det at det er et stor variasjon i vanninnhold hvor leire er plastisk. Men hvis plastisitetsindeksen er liten, så må man akkurat treffe på riktig vanninnhold for at leire skal være plastisk. Definert på denne måten her. Og geoteknikerne har da måter å bestemme disse egenskapene til leirer. Plastisitetsgrensen, altså den nedre grensen hvor leirer er plastiske, den bestemmes at man tar en leirklump og prøver å trille den ut, rulle den, og så lar man den, hvis den ikke lar seg rulle ut tynn nok, så venter man litt. Og etter hvert så kommer den ned i 3,2 millimeters tykkelse. Og da tar man prøven og bestemmer vanninnholdet. Og det er plastisitetsgrensen. Flytegrensen bestemmes ved tekniske apparater, hvor man ser hvor lett leira flyter sammen her. På denne apparatet som står her, så har de laget et spor i leira, og man slår denne skålen opp og ned et bestemt antall ganger, og da skal dette flyte sammen. Det vanninnholdet er det vi kaller flytegrensen. Man kan fremstille dette på
en litt skematisk måte. Og hvis man har en akse med vanninnholdet bortover, så vil det man se at plastisitetsgrensen, det kreves ikke så mye vann. Den ligger til høyre her. Og væskegrensen, eller liquid limit, WL, den ligger til høyre. Og normalt så vil det naturlige vanninnholdet ligge i det plastiske området. Dette er vanlig for våre marine leirer etter at de er avsatt og kompaktert. Så hvis, og dette, de marine leirene, det viktige her er at de har jo hatt salt porevann. De ble avsatt i sjøen eller i fjorden, og porene ble fylt med saltvann. Hvis man derimot, saltet blir fortrengt av ferskvann, som man ser på igjen nedenfor her, så ser man at den flytegrensen, WL, den forskjøver seg til venstre mot et lavere vanninnhold. Og dermed så blir det naturlige vanninnholdet ligger da ikke i det plastiske området lenger, men i det hvor leira, hvis den forstyrres og røres om, vil flyte ut som en væske. Så det er leire er nå blitt kvikk. Så dette er en enkel forklaring på kvikkleire, basert på bare hvordan vannet og leire reagerer sammen. Men den er den man alltid skal se etter. Det som er så spesielt med leira, det er jo at den har en enorm styrke når den er uforstyrret. Dette er et eksempel, en demonstrasjon av en kanadisk kvikkleire, hvor vi ser, jeg klarer ikke å peke her, jo, der ser dere en leirsøyle, og oppå den så står det lodd av forskjellig vekt. Så hvis man regner sammen vekten her, så er det 5, 2, det er 8, det er 10, 10,8 kilo klarer denne leiresøylen å bære. Men hvis man forstyrrer den, sånn som det er gjort her, så renner den ut som en suppe. Dette er kvikkleire. Jeg tenkte jeg skulle prøve en liten demonstrasjon her selv. Her har vi en kvikkleireprøve. Den er ikke riktig så flytende som jeg viste på bildet her. Men denne kvikkleira her, den er fra byggegropa opp på Livsvitenskapssenteret, rett bak oss her. Så vi lever på kvikkleire rundt her også. Og den er altså ganske suppete. La oss se om vi klarer å få denne kvikk ved å bringe den tilbake porevannet med mer salt. Vi kan prøve med dette. Trenger kanskje litt til. Det er alltid spennende å gjøre sånt nå på sparket. Skal vi se. Jeg synes den begynner å hjelpe litt, men ikke helt. Dere har sikkert sett disse forsøkene før, men det er ganske imponerende. Nå synes jeg det begynner å bli litt motstand på den. Hva? Den skal stå der. Vi får pøse på da. Ja, den ble ikke 100%. Det som hadde vært i denne her, så er det borsalt, natriumklorid.
Det som hadde vært ekstra fint her, er å bruke en annen type salt. For det viser seg at stabiliteten, ja, nå synes jeg begynner å, blir veldig bedre med andre salter enn natriumklorid. Kaliumklorid, magnesium, kalsium. Så har vi lyst til å komme tilbake til det som Ellen snakket om innledningsvis her. De arbeidene som Ivan Theo Rosenqvist gjorde på 40-tallet. Ivan var en veldig sterk personlighet. Han, under krigen så var han først på Grini, og så i Sachsenhausen i Tyskland, i konsentrasjonsleir. Han hadde startet opp igjen og før ved veilaboratoriet. Han var egentlig utdannet kjemiker, men jobbet med geologisk materiale. På Grini så fullførte han doktoravhandlingen sin på ene celle, uten å snakke med andre. Da han kom hjem fra Sachsenhausen, var han først i militæret sommeren 45, og i oktober så disputerte han på doktorgraden sin. Og kort etter så begynte han tilbake i sin gamle jobb i veilaboratoriet, og fortsatte med studiet av kvikkleirer. Vi skal se litt på denne meddelelsen fra veidirektøren i 46. Og hva gjorde Ivan for å studere kvikkleire? Han tenkte at jeg må se på litt forskjellige kvikkleirer. Leirer som var mer normale, og leirer som hadde varierende grad av kvikkhet. Så denne artiklen hans heter nettopp om leirers kvikkaktighet, og det er det vi har kalt foredraget vårt. De to første her er ekstremt kvikke leirer fra Åsrumvannet i Lågendalen, som Ellen snakket om, hvor prøvetakningsutstyret forsvant nedover. Og så er det mindre kvikke leirer i Romerike. Det som var felles for disse var at de var ekstremt like. De hadde omtrent samme kornfordeling, så partiklene var omtrent, og de hadde samme mineralogisk sammensetning. Mesteparten av leirmineralene, i tillegg til kvarts og feldspat, var jo skiktsilikatene, illit og klorit. Det var de helt dominerende i norske marine leirer. Hva med porvannet? Det var det spørsmålet Ivan stilte seg her. Og det han tar for seg da kvikkleire dannelsen ut fra at de blir sementert i fjorden der hvor elvene kommer ut. Og så hvordan de da etter leireavsetning i dannelse er i stand til å vaskes ut. Saltet er i stand til å bli vasket ut. Og en ting som Ivan sier i denne artikkelen, ganske tidlig, sier han dette, at kvikkleire finner vi ikke nødvendigvis bare på land i Norge. Vi kan også finne det i kystnære områder hvor grunnvannet har klart å fjerne saltet. Og det har vi jo sett de siste årene. Vi har hatt flere store kvikkleireskred i strandzonen. Jeg hadde lyst til å vise Ivan var blant de professorene her på universitetet som på 1980-tallet ble intervjuet om sin faglige virke på universitetet. Det var Historisk institutt som gjorde dette i samarbeid med de forskjellige fakultetene. Og dette intervjuet med Ivan synes jeg er veldig interessant. Det er Ellen Roaldseth her som intervjuet Ivan, og man påstår at dette er et av de bedre intervjuer med gamle professorer. For her ville ikke intervjueren bare fremme seg selv, men heller høre hva den som skulle fortelle hadde å si. Så jeg har et lite klipp fra denne, som Ivan forteller om
sin studie av kvikkleire, tidlige studier av kvikkleire. Så har du jo fire arbeider som kommer på norsk i Teknisk Ukeblad og i meddelelse fra veidirektøren, som gjelder kvikkleire. Ja. Og det er jo for oss geologen et felt hvor du er, vi vet alle at du er blitt internasjonalt kjent, og din innsats er blitt stående og blir vel også. Men jeg har lyst til å snakke litt mer om, spør deg litt mer om dette på veilaboratoriet, for allerede i 46 så har du jo fire arbeider som kommer på norsk i Teknisk Ukeblad og i meddelelse fra veidirektøren, som gjelder kvikkleire. Ja. Og det er jo for oss geologen et felt hvor du er, vi vet alle at du er blitt internasjonalt kjent, og din innsats er blitt stående og blir vel også stående i fremtiden. Ja, altså kvikkleirearbeidene har jeg jo vært veldig heldig med, synes jeg selv. Og jeg hadde den fordel fremfor nesten alle andre geovitenskapsfolk, at jeg kunne en del mer kjemi enn disse. Og fenomenet kvikkleire, som er altså at du går over ifra et fast tilstand til flytende ved en mekanisk påkjenning, og at den så fortsetter å være flytende inntil den tørker, mister vann. Dette fenomenet var beskrevet, men det var overhovedet ikke forstått hvorfor. Og jeg som kunne overflate kjemi og kolloidfysikk til en viss grad, begynte å bli veldig interessert i det der. Og jeg kom da over det mest, den kvikkeste leire som hittil er beskrevet stort sett, det er nede ved Åsrumvannet i Hedrum. Og så fant jeg da en forklaring på hvorfor var denne leira slik. Og at det hang sammen med at dette var opprinnelig avsatt i havet, som marine avsetninger. Og siden, efter at området begynte å heve seg, så hadde vanngjennomstrømning, regnvann i fjellene rundt omkring, trengt igjennom leira og vasket ut saltene, sånn at vi fant at de var ekstremt saltfattige. Mens vi visste at den gang da de ble lavet, måtte de ha hatt et porevann som svarer til alminnelig havvann. Og det kunne jeg da forklare, hvordan det hang sammen med at når vi fjernet kationene ifra, eller fjernet saltene, så fjernet vi også kationene som hadde stått og kompensert de negative ladningene som var, er i leirmineralene, slik at det begynte å komme frastøtende krefter mellom leirmineralene. De ble negativt ladet alle sammen, og dermed så begynte de frastøtende krefter å bli så store, for de var negative begge to, at når bindingen ble brutt, så ville de ikke mineralene binde seg sammen igjen, slik som i en vanlig leire. Alle leire blir litt bløtere hvis man mekanisk påkjenner dem, men disse ble flytende. Den forklaringen jeg da ga, var jo en spesiell forklaring for disse spesielle østnorske kvikkleirer. Det finnes en mengde kvikkleirer her i verden, og siden er jo den teorien blitt utviklet til en mer generell teori for kvikkleireegenskapene, kvikkhet i leirer. Og den, sånn kan anvendes på alle leirer som har disse egenskapene. Og det er bare en utvidelse av det til å lave en ren kolloidkjemisk forklaring. Så dine arbeider her, de førte jo til at man hadde forstått dette problemet med kvikkleire. Det var ikke lenger noe mysterium. Nei. Og når man egentlig forstår et fysikalsk, kjemisk, mineralogisk problem, så kan man jo også kanskje løse det for praktiske oppgaver. Ja, vi har jo stabilisert en del kvikkleire som allerede er rast ut. Vi har stabilisert leirer som ikke har rast ut, sånn så de nå ikke kan rase ut. Det er bare et pengespørsmål. Vi kan for så vidt stabilisere enhver kvikkleire her i landet, hvis man først finner at de er der, og siden setter inn de nødvendige midler, og i visse byggetilfeller, så er det den billigste måten å gjøre det på.
Men man kan ikke begynne å stabilisere alle norske kvikkleire, for det vil gå med et betydelig budsjett. Men der hvor man skal bygge, har man nå muligheter til å stabilisere de. Hvis faren er meget stor, eller hvis andre løsninger er meget dyre, så kan man gjøre dette. Og det er blitt gjort. Og ført til besparelser. Både av menneskeliv og penger. Så Ivan jobbet på veilaboratoriet, altså rett etter krigen og under krigen. På slutten av 40-tallet, når NGI ble opprettet, så begynte Norges Geotekniske Institutt ble opprettet, så begynte Ivan å jobbe der. Og han har sammenfattet noen av disse undersøkelsene av leirer i en artikkel i Teknisk Ukeblad i 1954. Og jeg synes det er interessant å si det han sier i innledningen her. Han sier at de fikk veldig frie tøyler på dette nye forskningsinstituttet. Og denne forskningsavdelingen har vært i den gunstige stilling at den har kunnet beskjeftige seg med de mer fundamentale problemer uten å være kommet hemmet av hensynet til en eventuelt direkte geoteknisk nytte. Og så sier han til slutt, og det tror jeg står for Ivan, det antas imidlertid at bare under forutsetning at man har en inngående kjennskap til et materiales natur, er det mulig til å komme med en videre løsning som er teknisk av art. Så det som er interessant i denne artiklen på Teknisk Ukeblad er at den viser nemlig akkurat det som jeg har sagt tidligere. Dette er skjærstyrken mot avtagende vanninnhold, og dette er disse konsistensgrensene mot avtagende vanninnhold. Og det man ser her er at denne flytegrensen, hvis konsentrasjonen, avtagende konsentrasjon, hvis konsentrasjonen avtar, så går flytegrensen drastisk ned, som jeg viste på den figuren. Og tilsvarende ser man her oppe at både den såkalt uforstyrrete skjærstyrken og den omrørte skjærstyrken går drastisk ned mot null, særlig den omrørte, når saltinnholdet avtar. Det som Ivan brukte i sin forklaring her var også den kornstruktur man finner i marine leirer. Leirflakene, særlig disse leirmineralene, flakformte, de danner ofte et nettverk. Korthusstrukturer har ofte vært brukt. Og man legger merke til at det er en kant mot flate assosiasjon i den kontakten mellom disse leirmineralene. Og det er her hvor de elektrokjemiske kreftene virker inn. Dere har sikkert sett dette her i forbindelse med de skredene som har vært nå i det siste, er at fra dette i en marin leire, så er det en veldig åpen struktur. Så det er mye porer her, og mye vann. Det er både når porevannet er salt, og når porevannet etter hvert er skiftet ut med ferskere porevann. Men når det er skiftet ut med ferskere porevann, så skal det jo bare en liten forstyrring til her, for at strukturen kollapser. Og hva skjer da? Ved denne kollapsen så blir det jo et enormt overskudd av vann, og da får vi kvikkleiren. Men figur B her viser at denne kvikkleiren, den vil sedimenteres igjen, altså, og vannet renner ut, og da får man disse flakene som ligger mer parallell. Jeg skulle si litt grann om NGI kanskje, fordi at de var helt sentrale i dette studiet av kvikkleirer. Og Ivan og hans studenter hadde en stor, og medarbeidere hadde en stor rolle. Det er mulig jeg skal gå ganske kort
over dette, for Ellen må slippe til igjen. Men det er de kolloidkjemiske egenskapene til disse mineraloverflatene som er viktig. Og dette viser Debye-Hückel-beregninger over såkalte diffuse dobbeltlag. Hvis man har en høy saltkonsentrasjon, så er diffuse dobbeltlaget veldig tett, og kationene kan man danne effektive bindinger mellom regnmineralene. Hvis konsentrasjonen i vann går nedover, så vil det diffuse dobbeltlaget utvide seg, og strukturen, bindingene, ikke forsvinner, så det blir ikke noe stabil struktur. Det som er et stort problem med kvikkleiredannelsen, og som er veldig viktig, hvordan kan utbytting og erstatning i kationer av saltene i leira skje? Fordi at de er både i porerommet, og de er i ionebytteposisjoner. For leirer er nemlig helt tette på vanngjennomtrenning. Det er en ekstrem lav hydraulisk ledningsevne. Så transporten ut av leira og saltet må skje ved diffusjon. Men for å få vann som strømmer gjennom, så trenger vi en kombinasjon av vannstrømning i grovere lag i leira eller i sand- og gruslag. Og da kan man få, der hvor vannet strømmer, man får en diffusjon inn i leira. Så man trenger altså en hydraulisk gradient gjennom leira, grovere albektive transportveier og tid nok til at diffusjon kan gjøre. Og det skjer da gjennom 10 000 til 8 000 år. Så det som er viktig for å forstå hvor vi finner kvikkleire, det er der hvor vannet strømmer. Og dette er en skisse her som man finner ganske mye av mange steder nå. Det er to løken som opprinnelig tegnet den. Vi ser at grunnvannet strømmer her inn fra høyereliggende områder, gjennom sprekker i fjellet, gjennom gruslag som ofte ligger over fjellgrunnen, og hvis det er irregulært underlag av fjellet, så har vi store sjanser for dannelse av kvikkleire i høydepartier her. Så dette er typiske steder hvor vi får dannet kvikkleire. Det med saltstabilisering av kvikkleire, det har vært studier som har gjort ved Ivan ledet dette, men gjort ved Norges Geotekniske Institutt. Og dette er en artikkel som viser effekten av forskjellige kationer på en kvikk leire. Slik at setter man til salt i leire, så får man leira stiv igjen. Eller stabil. Dette har vært forsøkt på ved Store Ringvei ved Valle Hovin, ved den såkalte Ulvensplitten, der hvor man tar av til E6. Og i 1972 ble det satt saltbrønner der, og vi prøvetok disse igjen i 2013. Og da viste det seg at den stabiliteten man oppnådde da man bygde dette på 74-75, det var ikke endret i det hele tatt. Og det ser vi i de profilene fra Valle Hovin. Her ser man hvordan saltinnholdet og stabiliteten endrer seg ut fra saltbrønnene. Og man ser videre at mens førtilstanden viser en betydelig kvikkhet, hvor vi ser den naturlige vanninnholdet ligger langt over flytegrensen, mens etter stabilisering så er leira etter salt etter 2013, etter 40 år, så er den veldig god og stabil. Da
tror jeg vi må bare avslutte her. Hvis ikke Ellen, men Ellen vil gjerne også si noen ord her. Vi er på oversett. Beklager, så det går. Ja, nei, det går. Da skal vi se, da går jeg bare fremover, ja da. Ja, det er, forleden så fikk jeg et blad inn hjemme, nemlig Hus og Bolig fra Huseierforeningen, og de hadde satt sammen en fantastisk oversikt over mange jordras og skred. Og det er mange jordras og skred, og det finnes lange lister, disse ligger på, finner man på nett også, over hva som har vært av, hva man kjenner til av ras i Norge, og også i Sverige. Sånn at vi har ikke valgt å gå noe inn på dette, men vi har vil bare vise til noen ras, som er den, hva skal jeg si, kjente ras i vårt land. Og det er Borregårdsskredet 1702, Verdalsskredet 1893, Bekklaget 1953, Borgen 53, Trøgstad 69 og Rissa i, ikke 1977, men 1978. Og Borregårdsskredet, det gikk da mellom natten 14. til 15. januar 1702, og tok med seg ganske mye masse i nærheten av Sarpsborg. Og godseierens frue var i ferd med å føde, og da jordmora kom om kvelden 14. så fikk hun si at grunnen under husene var i ferd med å revne og gli ut. Låven hadde allerede falt sammen. Tjenerskapet og tjenestefolk ble varslet. De fikk kommet seg i sikkerhet, mens tjenestefolkene som forsøkte å redde de omlag 200 dyrene, de ble overfalt, eller skal si, ble overrasket av at leirmassene plutselig løsnet, og bygninger, mennesker og dyr fulgte med leirmassene. Og så forsvant de jo, det var alle dyrene forsvant, og 15 omkom, og ja. Men her er i hvert fall området, og det fiolette partiet her, det viser hvordan raset gikk, og så er det da, den figuren til venstre, den viser hvordan terrenget var før raset. Og store mengder gikk ut. Ja, Verdalsskredet hadde vi innledningsvis, og det har vi vel vært borti. Og så har vi Bekklaget, som egentlig, jeg kjenner veldig godt. Jeg så da jeg var liten, og jeg bor ikke så langt unna. Men der er det sånt et hvor vannet antageligvis har kommet fra grunnen, fra fjellet, og opp og vasket ut leira. Og den var ustabil da man først skulle utvide jernbane og vei, og la på masser, både da man bygget jernbanen, og så begynte man å legge på masser i 1949, og så begynte man igjen i september i 1953, og så raste det plutselig. Skal vi se, der er Bekklaget med jernbanelinjen øverst og veien som er borte nedenfor. Her er noen glimt fra dette her, og raset var ganske mektig. Det tok med seg ganske mye nedover, og det var jo forskjellige biler og hus og sånt som var påvirket av raset. Dette har jeg tatt med fordi at nå har jeg tenkt å ta og si det at han Ivan, han likte å fortelle historier, og han var jo ute og så på dette raset, Kvikkleireraset, den dagen det gikk, eller morgenen det gikk, og han kjørte i byen og kjøpte en masse salt, fikk denne gravmaskinen til å rote salt inn i dette, og så dro han opp til lunsj på Norges Geotekniske Institutt, og de lurte på hva i all verden skal vi gjøre med dette fryktelige skredet som har gått der ute. Jo, så sa han, da kjørte første bil over skredet, og da hadde han rotet inn salt, og bilen, det var jo ikke fin vei da, for det ble det jo noen år etterpå, men den greide å komme seg over. Vel, så er det et annet skred som er ganske kjent, som gikk samme høst. Det var Borgenskredet, som også ikke er så langt fra dette som nå gikk oppe på Gjerdrum. Og så hadde vi Trøgstadskredet, når vi går litt lenger fram i tid. Var vi ned og så på som studenter. Og det var både helikoptere der, og det var letemannskap og så videre. Der gikk det også med noen personer. Og så kom dette Rissaskredet, og det er jo kanskje det som er mest fantastisk på mange måter, for da var det noen som filmet det. Og de filmene, de er tilgjengelige på nettet.
Så her, der er det mange flere nettsteder som har denne filmen, og raset var stort, og ja, mange, det var ikke så mange som omkom, men det var en del materielle skader. Det var en person som omkom i det Rissaskredet. Gjøta, ja, og så hadde vi lyst til bare å si, minne om at Gjøtaelvdalen er et ordentlig skredområde mellom Trollhättan og Göteborg. Og vi har jo som studenter vært der også, her var det i 1977, ja, det der Tuva-skredet. Vel, nå er det vel, og så kommer vi etter hvert til dagens situasjon, som vi alle kjenner veldig godt. Og sett med en litt sånn leirbakgrunn, så er det jo, og som har vært presentert av Per her fra den artiklen fra 1946, så er det jo trist at det sånne ras fortsatt skjer. Det er ikke så vanskelig å påvise kvikkleire. Det er heller ikke så vanskelig å stabilisere, men det tar noen tid å stabilisere, og å sikre området vil også føre til merkostnader. Så selv om man vet liksom hvordan man skal greie dette, så skjer en sånn ulykke. Det er veldig, veldig kjedelig. Ja, takk for oss. Kjære Ellen og Per, dere har utrolig mye på hjertet, og det har vært veldig, veldig interessant å høre på dere, og jeg tror dere kan sikkert holde en seminarserie om kvikkleire og ting rundt det. Så tusen takk alle som har fulgt med oss i dag. Det blir neste Geo-onsdag og 17. mars, og da er det et helt annet tema. Velkommen tilbake.